Ja, god morgen alle sammen. Da skal vi begynne. Og først skal jeg snakke litt om øvelsen som var. Så det er kort noen hovedpunkt fra forrige forelesning som dere må huske. Og så begynner vi med å se på bruk av datasystem for oss å gjennomføre et innkjøp, som er neste øvelse. Men også siden ta det med en gang da, at i dag er vi jo her, innkjøp, så vi har to deler av innkjøp. Forrige gang var det manuelt, i dag skal vi gjøre det hjelp av datamaskinen, men så er det ingen forelesning de to neste gangene, det husker dere kanskje. Så nå legger jeg ut en øvelse hvor dere skal gjøre i SAP, og den innlevering først om 14 dager, eller blir nesten, jo det blir det, 16. Så det går god tid på den. Den er ikke vanskelig, men veldig lett, men den kan bruke, leke litt med systemet hvis den vil. Jeg skal snakke om det senere i dag. Så er obs på det, og det her, nå blir antageligvis hjelpelærerne tilgjengelig fra 9 til 11 på de på labben hvis noen har lyst til å spørre de om noe, knyttet til øvelsene. Det er litt sånn hands-on øvelse, så hvis den har noe problem så kan den jo spørre dem, eller komme og spørre meg. Jeg er jo her likevel, selv om det ikke er forelesning. Jeg skal undervise på et annet kurs. Ja. Så det var det, men så var det øvelsen da, og der var det, skal vi se, hadde jeg noe om det her, ja, snakker om øvelsen. Øvelse 3, der har dere jo levert, så det var bra. Så oppgave 1, hvorfor er innkjøp litt viktig, viktigere enn det var i fjor? Ja. Sier du så vaken ut. Ja, spesialisere seg, ja. Når de spesialiserer seg, så må de... Ja, og da blir innkjøp utgjør typisk da 80%, kan vi si, av kostnadene til en bedrift. Så det er klart, klarer du å spare bare bittelitt på innkjøp, så betyr det veldig mye på bunnlinja. Så det er viktig å ha i bakhodet. Ok, så er det, ja, så kontakt noen som jobber i en bedrift. Der var det, så det var mange som hadde gjort noe der da, og tatt og fått inn noen dokument. Skal vi se, jeg tok tre her. Skal vi bruke for eksempel, ja. Det er bare noe. Så skal vi se, fikk du tak i noen, eller? Jeg fikk tak i Bruno. Ah, ja, akkurat. Så da hadde du, hvordan tok du der da? Fikk du en ordre eller noe, eller? Jeg fikk en bestilling på en faks, eller? Ah, ja, akkurat. Ja, det er bra. Og det var bare for oss å se, så kan vi jo sammenligne da, senere også når vi, ja, sammenligne med de dokumentene som vi står i boka, og så de som vi kommer borti etter hvert da. Og nå trenger vi jo litt ned på detaljnivå da, så jeg spurte hvor mange datafelt er det i hver av dokumentene du har fått tak i. Så i boka for eksempel på en, var det pakkseddel du sa? Så da var det jo 24 datafelt. Jeg vet ikke, husker du, telte du over hvor mange det var? Det var 20. Ok, så var det litt mindre, ja. Så det er bare for å få et inntrykk da av hva som står på en sånn ting, og det er ikke tilfeldig det som står der, det har vi snakket om, sant? Så det er veldig nøye planlagt, i hvert fall på innkjøpsordrene. Pakkseddel kan kanskje være litt mer tilfeldig, men i hovedpunkten er nok der. Og så så vi jo sist da når vi satt her og fylte inn sånn skjemaer da, så hadde vi en for eksempel, her hadde vi en innkjøps rekvisisjon, og her var det kanskje en innkjøpsordre, og så, ja, vi kan ta alle sammen, det var 6 stykker å kjøre, og så var det innkjøpsordre, og så
sendte vi den av gårde, og så kom du tilbake med en pakkseddel her, ja, pakkseddel, og så hadde vi et dokument her som heter vare mottakskvittering, eller noe sånt. Goods received på engelsk, så det er en egen meny i SAP, så det er vare mottakskvittering. Og så fikk vi en faktura. Og så tegnet vi et dokument også for betaling til slutt. Betaling. Så det var de seks dokumentene da. Så i oppgave 4 så bare dere oppi to datafelt som går igjen i alle dokumentene. For at det som vi, hvis vi ser på det her da, så er det utrolig mye likt. Her er det jo det du bestiller, det er noen linje, ordrelinjer da, som du ønsker skal bestilles. Her er omtrent de samme linjene som du bestiller. Her står det samme om igjen, hva som ligger i pakken. Og her står det at ja, mottak akkurat det samme. Og her står det på fakturaen det samme. Og du har betalt det, og kanskje litt mindre. Men det vi ser er at samme informasjon går igjen og igjen. Og alle som har fylt ut to dokument ser at da blir det rot. Pluss at det er kjedelig. Så derfor var denne oppgaven bare prøve å se, er det ting som henger sammen med gjennom de dokumentene. Det var det nok helt sikkert. Og så var det oppgave 5. må bare avbryte meg, eller hvis noen har kommentarer eller noe, men nå det er noen kommentarer. Fint. Det er jo litt sånn at vi bare gjør ting her nå, så det er kanskje ikke, det er ikke så vanskelig. Neste var kanskje bittelitt verre, så noen hadde kommentert på Facebook, og det var jo bra, eller spurt og fått svar, og det er veldig bra. Det er bare å spørre om hva som helst. Jeg synes det er fint det at det blir svar, selv om, ja, nei, det er veldig bra. Så her var det at i innkjøp så gjør vi det på en måte i boka, men det er jo, og det er en sånn hovedmåte, hovedstegene som vi går igjennom, det er jo såkalt best practices. Altså det forsker på, og de mener at dette er måten vi bør gjøre et innkjøp på. Men det passer jo ikke akkurat helt på prikken for alle bedrifter, så en kan jo tenke seg at en kan vri litt på det. Så her var det skissert at når vi begynner forretningsprosessen her, så når noen fyller inn denne innkjøpsrekvisisjonen, og sånn som det stod i boka, så stod det, ok, han David, han som er lagersjef, han finner ut når det er litt lite på lager, og så fyller han det inn. Men så var det noe sånn som det stod i oppgaven her da, så tenkte han seg at ok, kanskje han David som er lagersjef, han har egentlig ikke så mye peiling på akkurat hva som er på lagret på hver lokasjon. For det er en annen lagermedarbeider som er der hele tiden, som går og tar ut ting og setter på plass og så videre. Han vet det mye bedre. Så det er ingen grunn til at han David skal sitte og fylle inn denne innkjøpsrekvisisjonen. Det tar jo, som han spørre noen og så videre, hva som mangler, og det er litt rotete da. Så en enkel justering her kunne være å si, nei, han lagersjefen, han gjør ikke det. Vi sier at han som jobber nærmest til det reelle lagret, han fyller det inn. Sant? Og da var det jo å endre, dere skulle tegne da den her forretningsprosessen en gang til med den endringen da, at han Tim som var lagerarbeider gjorde i stedet. Så da vil det bli, sånn som før så hadde vi jo begynt med create requisition der. Og det var, nå var det da en annen lagerarbeider, Tim heter han vel, som lagde det dokumentet da. Og så måtte vi legge på et ledd her da for godkjenning. Lagersjef. Og da må vi også ha en handling inni her, og hva handlingen skal være her. Godkjenn rekk da, purchase requisition. Blanding av norsk og engelsk, helt forferdelig.
Och resten är alla bortover som för ja, så det var ett enkelt exempel på att kan vrida lite på den. Och kom, ja, så stod det att vi skulle tegna in också att vi, för det här är ju något, förrättningsprocessen föregår ju internt i en bedrift, men akkurat på inköp så snackar du med någon externa, du ska ju köpa från någon. Så då ville jag att åker skulle se, okej, okay, vem av de här är det egentligen som blir sent eller mottatt från en extern kilde då, som så för exempel inköpsrekvisition, blir den sent ut av bedriften? Nej, den? Så den fyller vi ut och sänder den till en leverandör, så det bara tegner på en pil på ett eller annat vis. Det är inte så nöje hur den gör det. Hva la han på? At en leverandør har kontaktet deg? Ja, det går jo an. Altså hvis du ber om altså, få et tilbud for eksempel, er det du tenkt på, eller? Ja, eller hvis du skal sende ut noe, så har du fått en bestilling mest sannsynlig. Nei, nå er det omvendt at du skal bestille. Det er innkjøp, så du skal bestille. Så her er det, så du sender innkjøpsordren, det er jo en bestilling. Så her er det internt at i bedriften så finner den ut at den har lyst til å bestille noe. Och så godkännes det av inköpschefen, och när inköpschefen har godkänt det så lagar han då en formell kontrakt, juridiskt bindande inköpsordre, signerat och så vidare, sändes till leverantören som så levererar det här då, och då sänder han en packe sammen med packsedeln. Typisk någon vara då till bakigen och så får den, och så är det varumottagskvittering. Det ska den utväxlas med någon. Ja eller nej, 50% chans. Då svarar det rätt. Nej, riktigt. Den är bara något internt, så vi säger okej, vi har fått varan, så är det viktigt för nästa steg eller inte nästa men senare. Så kommer lite senare får vi en faktura, så den. Den kommer inte från andra än den. Och självklart så betalar vi dit då. Och för att betala så måste vi checka då, som vi vet, den och den och den. Okej. Okay. Så var bara att tegna på den, bara så vi skönjer att det är något som sker externt i den här förrättningsprocessen. Var three way match, ja, vad det jag sa nu, att då måste vi checka för du betalar, så måste vi checka att den varumottag och inköpsordre är stämmer överens. Free on board. Går an att säga det fort, vad det enkelt vad det var för något. Som begrepp som går igen bland annat, men det brukas mycket i boken. Hur akkurat. Så det är ett fysiskt punkt. Och det är inte knyttet upp till allt i regnskapet då. Vitt jag förstått, så akkurat när du äger det är ju något annat än akkurat när varan kommer in. Det är något där, men det är nog så. Vi ser på, okej, när du ska då transportera eller flytta, sälja något, så må en bli enig om hur är det ägarskapet skifte. Och i praxis så är det väldigt viktigt för den som både för den som köper och den som säljer, så där de bägge önskar på något sätt att få det som är mest gunstigt för en själv. Men det är ju som regel säljer då som står ansvarig fram till det levererat, men det är inte alltid. Dagligvarubranschen för exempel, visst nog, Rema 1000 och alla de här där, men det är väl motsatt, de hämtar varan själv. Ja, payment terms, betalningsbetingelser. Först kan vi se alltså det med free on board. Det är leveringsbetingelser, så det är liksom två betingelser, levering eller transport, leveringsbetingelser, det andra betalningsbetingelser. De två tingen, betingelserna kan vara väldigt komplicerat, men det är bara det två ting, alltså hur som blir levererat och hur som blir betalt. Så de två tingen är det mycket runt, men vi har bara en helt enkel exempel här. Så payment terms. Vad är de betalningsbetingelserna? Vad så ligger det? Mm. Längre då att betala fakturan.
akkurat. Så var det noen som, hvis jeg da så det, et eksempel i boka stod for eksempel 1%, og så stod det 10-tall, så en skråstrek, og så står det nett 30. Hvis det her er betalingsbetingelsen, her kan du velge fra i en meny i SAP blant annet, så kan du gå i andre program, så bare for betalingsbetingelsen velger du fra i liste, og kommer det opp sånn her for eksempel. Og du kan jo legge inn din egen også, men det er en sånn standardoppsett. Så hva det her betyr? Vet du det? Skal vi gjette? Hvis du må betale nå, så står det 1% 10, og så står det nett 30. Akkurat rabatt. Hvis det ikke er vanlig betingelse av netto innen 30 dager. Og her kan det jo endre selvfølgelig da, og så videre. Så, og det er mye lemik rundt det der. Det er sikkert noen som jobber med det her som vet det der. Ja, det var vel det siste. Jeg må ikke beskrive hva som en som gjør. Ok, fint. Da har vi den i boks. Og da var det oppgave 5, ja, den her har vi snakket om. Forrige gang, hva gjorde vi da? Jo, anskaffelseprosessen har fått økende betydning. Og det vi må huske da, det er den figuren som delvis er her. Og det er, det her må vi huske da, fem aktiviteter. Hvilken er det? Det er jo det som er forretningsprosessen, det er bare fem aktiviteter, tre avdelinger og seks dokument. Så det er viktig å huske, og hvis den bare tegner figuren, jeg bruker å si pugg figuren her, for da dette andre på plass av seg selv på en måte da. Hvis den klarer å huske figuren og har gjort øvelsene, så er det relativt lett. Så hvis den pugger de figurene, så, så har den en knagg som en kan svare på nesten alt jeg spør om da, tilknyttet til det. Så i dag skal vi altså se på det samme da, bare nå. Så er det sånn da at de fleste bedrifter, eller alle bedrifter da, har et forretningssystem. Så nå ser vi på hvordan de prosessene støttes. Det er jo viktig, vi får hjelp. Men i tillegg så er det masse som automatiseres. Det er masse som foregår automatisk når vi bruker de datasystemene i praksis. Og nå skal vi prøve å gjøre det så uten så mye automatisering nå i første omgang da, i hvert fall, eller i det her kurset så gjør vi det. Så vi prøver å minimere den biten da, men vi får støtte fra datasystemet, så vi må legge inn de skjemaene som vi har nå gjort manuelt, de skal vi nå legge inn i SAP. Bare for å få en feeling med det helt enkleste. Så da, ja, det var litt tilbake til det poenget fra den øvelse 2 da, som jeg så noen. Det var ikke helt, altså hva var poenget med å ta bildene av masse folk som satt foran skjermen? Det var så jeg på noen av svarene, ja, ja, det var kanskje ikke akkurat det jeg mente da, så det ble litt sånn, det kom kanskje litt dårlig frem i innledningen, så jeg tenkte, ok, jeg må si det en gang til, for det er det vi, så vi bare gjør en kunnskapsarbeider. Så hvis vi ser på det bildet her, så kan vi jo, du kan jo ikke finne ut det, ikke sant? Kommer neste bilde av en annen som sitter, eller dere som sitter foran skjerm, det gir nesten så å si null informasjon. Du vet ingenting om hva de holder på med, bare ved å se på et sånt bilde. Så for å finne ut hva de gjør, så er vi nødt til å studere aktivitetene til noen som sitter her. Og de foregår jo her på tastatur og inni her, så vi er nødt til å trenge inn i det her, så det blir abstrakt. Det går ikke an å bare legge det på bordet eller stå og se på det. Selv om du står og ser at du skriver, så hjelper det ikke noe. Hvordan skal jeg lære om noe sånt? Du må rett og slett bare gjøre det. Gå inn der, skrive inn noe, se hva som skjer. Hvordan er det svære systemet som ligger bak et eller annet sted her borte i skyen? Så det er det som var litt poenget her da. Alle ser jo noenlunde like ut, og det gir ingen forståelse av hva en kunnskapsarbeider gjør. Så poenget er at vi må studere aktivitetene, og det er det som er fokus her da. Så vi studerer aktivitetene, også den tilhørende informasjonen. Og da er det jo sånn at første gang så sitter de, her er jo en
på jobben da, så er det tre avdelinger, og de sitter og jobber med de her tingene. Og her er informasjonsflyten nederst, så øverst er organisasjon, her er det de gjør. Her er dataene og informasjon. Mens nå så endrer vi det nederste laget der de skjemaene stod. Det fjerner vi, og så sier vi ok, nå sitter alle med en datamaskin i stedet. Men ellers er det helt likt. Du kommer inn på jobben, du gjør akkurat det samme. Du skal fylle inn en sånn rekvisisjon. Du skal lage og sende en innkjøpsordre. Du skal motta noen varer. Du skal sende, nei, motta en faktura og sende betalinger. Så det du gjør er egentlig helt identisk. Det er bare at nå bruker du et annet verktøy. I stedet for de papirene som flagrer frem og tilbake, så legger vi noe informasjon inn i et datasystem. Så henter vi noe ut, inn, ut, inn, ut, inn, ut, inn, ut av datasystemet. Og det er det vi skal se på i detalj nå da. Hva er det som går inn, og hva er det som går ut av det datasystemet? Så det her er akkurat samme figur nesten som i sted, sant? Så den må vi kunne også da, men nå må vi kunne bytte ut dokumentene med det som står på de pilene bortover her da. Vi ser litt på det i dag. Ja, det var bare egentlig samme figuren, så vi ser at det er det samme overlinja, mens under så er det totalt forskjellig. Og da studerer vi hvilke data som går inn og hva som går ut. Så når vi begynner her på, vi skal lage en innkjøpsrekvisisjon her borte da, eller her, create requisition. Hvis han, Tim, skulle gjøre det, så kommer han jo på jobben om morgenen, og hvis dere skulle være han, som dere må være nå i øvelsen, så må dere lage en innkjøpsrekvisisjon. Ok, hva gjør jeg da? Ok, logg meg på systemet, det er greit. Det står beskrevet nå hvordan du kommer deg inn på systemet, men så må du jo få opprette skjermbildet, og så må du vite hva skal jeg gjøre da? Og da må du jo, ok, du vet jo at du har lyst til å bestille noe. Ser du var litt lite av skruer eller noe på lagret, eller sykkeldeler, hva vi så på. Så da vet du hva du vil, så du får opp skjermbildet, og så må du finne ut noe da. Hvordan informasjon trenger du? Så her har de skrevet på, ok, du trenger informasjon om lagret for å få gjort det her. Inventory. Og så trenger du om material, altså hvordan produkt er det egentlig du skal håndtere. I boka står det jo om rullebrett, så hvis du ser at ok, det var litt få rullebrett, så må du ta opp det lager oversikten for akkurat det rullebrettet. Så står det vendor data, så her som du har forklart her da, så tar også den i første steg da, så tar han også opp her litt oversikt over leverandører da. Det kan være hvis du har mange leverandører for et brett eller noe, så kan du kanskje foreslå i innkjøpsforespørselen hvem som er leverandør. Så får du ut, henter du ut det, og så ser du på det på skjermen, og så purchase requisition data, så legger du inn purchase requisition data inn her, og det står purchase requisition data, for det er ikke egentlig noe skjema noe sted, det er bare et skjermbilde med masse datapunkt ned på, men akkurat de datapunktene som står på skjermbildet, de er helt identiske på de som sto i på det papirskjemaet. Det er ikke noen forskjell, det er bare at nå er det litt annerledes organisert på skjermen, og du legger det inn her. Vi skal se på det nå snart. Så det som er neste øvelse, dere starter SAP og gjør det her, og taster, henter ut det, legger inn det. Og så er det at det som er lagt inn her om første, da, det skal jo brukes på neste ledd, så da ser vi at her, hva gjør de som sitter her da? Nå skal jeg lage en innkjøpsordre, kommer i neste avdeling, og hva de henter ut fra datasystemet, de logger på. Sitt foran skjermen, så henter de ut requisition, så det som blir lagt inn her, det hentes ut igjen på neste, sånn er det nesten alltid. Det som går inn her, går ut på neste, så her henter de ut requisition. Oversikt med hvordan produktet gjelder, også som leverandøren, for nå er det innkjøpssjefen som skal godkjenne det. Så får de opp på skjermen, ser på det, ok, så legger de inn innkjøpsordre data inn i det systemet. Og så går det jo en stund, så kommer varen inn, og så her er det han på lagret, så sitter og får varemottak, og hva han gjør? Ja, nå kommer det inn noen varer da. Ja, hva gjør han? Jo, han må, så tar han opp pakkseddelen,
ser han på pakkseddelen, da står det jo innkjøpsordre 45, ok, klikk, klakk, klikk, purchase order data, hentes ut hit, så ser han på innkjøpsordre data, ser han om det stemmer med det som ligger i eska, så legger han inn receiving data i systemet, sånn at det er mot varemottak, det vil si goods receipt, eller varemottakskvittering, registreres her. Og så på neste da, så ser vi da, har den fått inn en faktura, denne karen her, eller hodama. Og hva gjør hun? Jo, hun får inn en faktura, så ser hun på fakturaen, ja, her står det innkjøpsordre 45. Så slår hun opp her, innkjøpsordre, henter ut innkjøpsordren, og varemottaksdata, og så registrerer hun fakturaen, mottatt faktura, sånn og sånn, registreres, invoice data inn her. Og når vi senere da, så da ser at det er registrert en faktura, så det må betales. Og da den som betaler henter ut fakturaen, og leverandør og bankdata, og legger inn betalingsdata. Så det er et par ting vi kan merke oss allerede, sant? Det er at det information flow, kan vi si, det som kommer inn her, går ut her, inn, ut, inn, ut. Det samme om igjen, og det som er veldig sentralt er innkjøpsordre, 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 innkjøpsordre. Og siste, så her, payment her borte. For å få utført betalingen da, så trenger det, står det der, fakturaen, greit, for det er den du skal betale. Hentes ut, og så hvem du skal betale til, leverandøren og bankdata, hvordan banken de bruker, bankkonto og så videre. Og så legger du det inn, men det står jo ikke noe der om den som skal betale trenger innkjøpsordren. Og receiving data og varemottak, for vi husker jo den three-way match, det var jo her et betaling. Three-way match, det var faktura. Ordre og tre varemottak. Men det står jo ikke der at den som utfører betalingen, så ville det vært naturlig at vi så på det, men hvorfor står det ikke der? Når vi kommer dit på det steget. Når vi gjorde det med papir, så måtte vi se hva det stemmer med de her tingene, men nå når vi gjør det med datamaskinen, så står det ikke at vi skal ta opp alle de før vi legger inn betalingsdata, fordi at... Hæ? Ja, akkurat. Maskinen sjekker det. Du behøver ikke sitte og stirre på skjermen, står det fem der og fem der. Det skjer jo helt automatisk det. Han bare sjekker at det som når du gjør varemottak, så står det jo at du gjør varemottak mot en innkjøpsordre, og hvis du skriver nei, mottok fire, mens på innkjøpsordren står det fem, så vil han protestere, hei, hei, det sto jo, du hadde jo bestilt fem. Så da sjekker det automatisk, så de som betaler sitter ofte bare og blir litt søvnig etter hvert da, for at man kan jo bli sløv av at maskinen sjekker ting, men det er i hvert fall skikkelig. Ok. Så det er neste øvelse på å gjennomføre det der, og så da gjelder det å ha denne her figuren litt i bakhodet, for det er masse detaljer, sant, og dere får, skal vi se, jeg har den med her, skal se litt på noe etterpå. Så her er det en sånn helt sånn detaljert tast på alt dere skal, så alle kan gjøre det som kan lese. Det er ikke noe problem i hele tatt, men jeg forstår ingenting av det heller hvis du bare trykker nedover sånn. Så du må ha denne her figuren i bakhodet. Og nå er jo sånn at når dere gjør denne øvelsen, så er du først en lagerarbeider, så er du en lager, eller, ja, en lagersjef først, og så blir du en innkjøpssjef, og så blir du en lagerarbeider som mottar varene, og så blir du en økonomimedarbeider. Så når du gjør denne, så må du tenke at okay, det er egentlig fire, eller tre avdelinger da, som er involvert, og fire personer som er involvert, sånn at du merker det ikke hvis du bare taster gjennom, så du må liksom ha det bildet her i bakhodet og når en gjør det. Ja, det behøver vi ikke snakke om nå, skal vi se. Get SAP now, yes. Så nå tenkte jeg også å se litt på
hvordan vi kobler oss på SAP, bare snakke litt om det, og så vise litt om øvelsen og så videre. Så det passer egentlig bra å ta pausen nå. Tror vi gjør det. Så møtes vi 5 over da. Greit.